Konstanse er 5 år og bor på en øy i et hus med en hage, sammen med mammaen og pappaen sin og 6 søsken. Her er det mange kaniner og katter, hester og høner og haner og mange flere dyr. I dag skal Konstanse på tur med lillebroren Toralf og kattungen Blesen. De skal på piknik. De har med seg saft og mat og skal kose seg. Vi skal ta deg. Her ute i skogen er det mye rart nede i jorden. Det er noe sleve, Tore. Konstanse finner stålormer. Hun kaller dem for slever. Det er egentlig små øgler, ikke slanger. Og se, Tore, litt padda. Denne padden har de sett før. For 2 år siden fikk den ødelagt bakbenene i gressklipperen til pappa. Tore, la meg gå hei. Toralf og Konstanse liker å leke med stålormene. Men de må holde dem forsiktig. For ellers mister de halen sin. Det gjør de når de blir redde. Hjemme har Konstanse laget et terrarium. Det er et hus med sand og stener, hvor stålormene og padden kan bo fint. De elsker å bade, og svømme kan de også. Til høsten slipper Konstanse stålormene og padden tilbake til naturen. Så finner hun dem kanskje igjen til neste år. Du vet at denne røveren har vært et lite rumpetroll. Han er sånn sånn. Her ser du at bakbenene er litt korte etter skaden med gressklipperen. Men det gjør ikke noe, for padder de kan ikke hoppe sånn som froskene kan. Derfor kan den leve godt allikevel. Både padden og stålormene spiser smådyr og larver. Konstanse er vant til mange dyr og vet at de ikke er farlige. Når dyrene har det bra, har Konstanse det også bra.